Takker interpellanten for å ta opp en viktig debatt som på mange måter egentlig dreier seg om hvordan en skal få fastlegene til å i større grad enn i dag tilstrebe det som regnes som god praksis på dette området. Det er veldig viktig det som også interpellanten tar opp, at en skiller dette ut fra en diskusjon om det som man kan kalle for eller misbruk av rusmidler, men holder det til at dette i realiteten dreier seg om en feilbruk eller overforbruk av legale legemidler. Helseministeren har vært inne på en del av de områdene som diskuteres på dette området. Det er helt klart at reseptregister vil være et avgjørende virkemiddel for å få en bedre oversikt over legemiddelbruken. Og ikke minst vil det også være et hjelpemiddel for at apotekene i større grad kan fylle opp det som jo er deres plikt etter helsepersonelloven, som også omfatter ansatte på apotek, nemlig plikt til å melde ifra hvis de ser at det er en praksis fra legens side som ikke er god praksis. Det å bruke farmasøytkompetansen i større grad som en second opinion opp mot legemiddelbruk er et viktig virkemiddel på mange områder, og overfor pasienter i forhold til å få en legemiddelgjennomgang på apotek. Det tror jeg er noe som mange pasienter også selv ville ønske. Det er også viktig i forhold til for eksempel i kommunen, altså de som er inne på sykehjem, eller ved innleggelse på sykehus. Det vet vi virker i forhold til feil legemiddelbruk. Det som også er viktig i forhold til fastlegens praksis, er jo å ta fatt i det som på mange måter er kanskje den mest sentrale drivkraften for leger og for helsepersonell generelt, nemlig det genuine ønsket om å drive sin praksis i tråd med det som er god medisin. Den motivasjonen den drives ikke best gjennom kontroll og sanksjoner, men best gjennom å faktisk ha muligheten til å diskutere og sammenligne egen praksis med kollegers praksis. Derfor er jo det forslaget som Høyre, Fremskrittspartiet og KrF tok opp i forbindelse med samhandlingsreformen, og som også fikk tilslutning fra regjeringspartiene, nemlig om obligatoriske kollegagrupper for fastleger, en ordning som jeg tror vil kunne ha stor betydning på dette området her. Og spesielt er jo det aktuelt hvis Legeforeningen også får gjennomslag for sitt syn om at fastlegene skal være allmennspesialister. Da vil jo alle i utgangspunktet delta i denne type kollegagrupper også, og da kan det gjøres mye enklere til en obligatorisk ordning for alle. Da vil jo fastleger i et område møtes jevnlig for å sammenligne egen praksis og diskutere hva som er nasjonale retningslinjer på ulike områder, og ikke minst på legemiddelområdet. Det vil kanskje være det som gir den enkelte fastlegen nettopp den tryggheten i å kunne si nei, i å kunne følge retningslinjene, fordi at en føler at en da har et diskusjonsgrunnlag med kollegaer. Det er ikke tvil om at en del fastleger som fortsatt er i enepraksis, kanskje har en større tendens til å utvikle en uheldig praksis enn det som fastleger som jobber på felleskontorer, der de har muligheten til å diskutere sine egne vurderinger med kollegaer. Men også på dette området er jo det viktig å se for seg også hva som er alternativet til selve legemiddelbruken. Fordi som interpellanten er inne på, så er jo mye av denne type legemidler knyttet opp til for eksempel ulike typer av livskriser. Og det er jo et område som også ser vokser veldig mye, og knyttet opp mot psykiske lidelser, men også opp mot sykefravær. Da er det etter Høyres oppfatning viktig når en nå diskuterer utviklingen av allmennhelsetjenesten, og ikke bare se på behovet for nye fastleger, men også se på behovet for at fastlegene har behov for nye kollegaer som ikke er leger, men som har annen type medisinsk kompetanse, for eksempel psykologer, sykepleiere som er spesialsykepleiere innenfor psykologi, som kan være den samarbeidspartneren som legen kan bruke som et alternativ til å bare skrive ut et legemiddel, der legen selv ikke føler at den er kompetent eller har muligheten til å drive med samtaleterapi og ha samtale med pasienten
istedenfor å bruke reseptblokken.